I 2005 kom ifølge Arne Strand de rødgrønne til dekket bord. Og siden den gang så har regjeringen hatt 257 milliarder mer å rutte med. Fortsatt har vi store uløste problemer, med høye helsekøer, middelmålige skoleresultater og for lite veibygging. I debatten i dag har jeg prøvd å få svar på hvordan disse problemene skal løses fra den sittende regjeringen. Men jeg hører ingen av Arbeiderpartiets representanter som en gang forsøker på å svare. Vi må ta Norge bort fra de problemene vi har visst om så alt for lenge. Derfor så tror vi i Høyre på maktspredning. Makt skal flyttes fra direktorater og fylkeskommuner ut til kommuner der folk bor. Familien og den enkelte skal få mer makt og møte et åpnere og enklere samfunn. Høyre vil skape trygge arbeidsplasser ved å lette ryggsekken for bedrifter som drives fra Norge. Bedre veier, lavere skatter og mindre byråkrati, mer forskning og nyskaping. Høyre ønsker kvalitet og mangfold i helsevesenet. For oss er det viktigere at pasientene får et godt tilbud raskt, enn at kun offentlig ansatte skal gjøre jobben, og at lommeboka skal avgjøre når og hvor du får hjelp. Når Arbeiderpartiet sier at skolepolitikken vil avgjøre valget i 2013, ja, så er det gode nyheter for oss i Høyre. For velgerne måler ikke politikerne på det vi snakker om i en valgkamp, men det vi gjør imellom valg. Høyre har i mange år systematisk prioritert en satsing på skolen, fordi vi vet at kunnskap er en forutsetning for å løse de oppgavene Norge står overfor. For min 6-åring og alle de andre 60 000 forventningsfulle ungene som i høst begynner på skolen, så skal ikke tilfeldighetene avgjøre om de får en god eller dårlig lærer. Heldigvis har vi mange fantastiske lærere, men vi trenger enda flere. De beste lærerne skal tilbake til klasserommet, for vi vet hva som er viktigst for å skape en skole med muligheter for alle. Det er læreren. Og skal alle elever bli møtt av en faglig sterk lærer, må vi styrke kompetansen til lærerne. Høyre er bekymret for de aller mest utsatte ungene i samfunnet vårt. Ungene som ingen går i fakkeltog for, ungene som utsettes for vold og overgrep. Alle unger har rett til en trygg og god oppvekst. Dessverre har sikkerhetsnettet vårt fremdeles alt for mange og alt for store hull. Høyre vil styrke ungers rettssikkerhet. Derfor foreslår vi å styrke kompetansen blant annet hos barnehageansatte, sånn at utsatte barn blir fanget opp tidligere. I barnevernet så må ideologi legges til side, sånn at man stanser nedleggelse av institusjonsplasser når fosterhjemstilbudet ikke er tilstrekkelig. Sånn at hjelpen til de ungene som trenger det mest, baserer seg på kvalitet og kompetanse, og ikke på ideologi, sånn som det er i dag. Etter snart 8 år med rødgrønt styre så ligger Norge på topp i utenforskap. 600 000 mottar helserelaterte ytelser og står utenfor arbeidslivet i Norge. Vi ser en sterk økning i unge uføre, og bare på 1 år, fra mars i fjor til mars i år, så øker antall uføre under 30 år med hele 10%. Fra en regjering som sier at de vil beskytte de mest utsatte blant oss, så er ikke dette noe de kan være særlig stolt av. Og det er langt mellom liv og lære i Arbeiderpartiet disse dager, for mens regjeringen og Trond Giske gjentatte ganger har gått hardt ut med at topplederlønninger i statlige selskaper skal ned, så gjør de altså det motsatte i det virkelige liv. For når næringsministerens mangeårige nære venn og nyansatte Entra-direktør får omkring 4 millioner kroner i lønn, 4 millioner kroner betalt av skattebetalerne, så klinger ikke begrepene fellesskap og solidaritet like godt. Arbeiderpartiet er seg selv lik. Private aktører skal tas og mistenkeliggjøres, mens nære venner i statsselskaper skal skjermes. Jeg skulle ønske regjeringen hadde brukt tid på å snakke om hvorfor folk skal gi dem ny tillit i 4 nye år, framfor dobbeltkommunikasjon og forutsigbare angrep på opposisjonen. I Høyre så har vi nye ideer. Vi har bedre løsninger for fremtiden. Vi har en politikk
som vil endre Norge og gjøre hverdagen enklere for de fleste.